I løpet av den ene måneden jeg har drevet denne kanalen, har jeg sett mye sketchy shit. Løgnere, cheatere, nettverk som sensurerer, og så videre og så videre. Men i dag har jeg funnet noe av det mest råttende jeg noensinne har sett. Denne fyren er et geni, men han er virkelig et ondt geni. YouTuber jeg snakker om driver kanalen sin på å utnytte tilbakestående YouTubere for å få flere subs og views. YouTuber jeg snakker om er selvfølgelig Jonnyboy. I dag skal jeg expose og vise dere hvordan Jonnyboy egentlig opererer. Se her, det her er Jonnyboy. Først kaster han ut baitet. Følg med på hvordan alle YouTuberne først ignorerer han, men Jonnyboy vet akkurat hvordan han løser det her. Han fortsetter å lete etter nye bytter, og følg med nå. Se hvordan Tangerudbakken tar baitet! Se hvordan de tar baitet, det er fucking genialt! Ok, men la oss se om det her bare funker på retarda YouTuber eller ikke. Det her er Kattegrip. Kattegrip er en god kompis av meg, og en oppegående person som aldri hadde gått på noe sånt. Nei, men hva faen da? For fuck sake, Kattegrip! Åh! Ok. La oss se videre. Her har vi Bye Bye Huggen. Disse gutta jobber for NRK. Det er statlig fjernsyn, liksom. Det er virkelig ingen måte de kommer til å ta baitet. Ja, men hva faen da? Ja, og så kommer Randula også. Ja, det er kjempefuckings fint, altså. Norske YouTuberer. God. Det er sånn, de er så sårbare. Altså, hvorfor må du utnytte dem, Jonnyboy? Er mentale handicap så morsomt?